Ja. Vi ska fortsätta. Och jag börjar alltså på kapitel 1, så det är det som jag också var där med liksom teori och praxis. Teorin är väldigt ska vi säga generell sett utifrån, nästan top down, så att du ser för exempel där och stå på rullbrett 5 punkt, gör ett inköp eller ett salg, så vi på var 5 punkt. Men praxis är akkurat motsatt, väldigt detaljerat, liksom sitta och finstudera detaljerna, så det är liksom det kurser, det är liksom helt från det svev upp i skyarna och helt ner till det bitterlilla detaljen som de sitter och jobbar med på vart kontor här på högskolan eller i vilket som helst bedrift. Så det gör det ju lite krävande, men samtidigt så är det fint, vi får en sån total förståelse av det. Så det börjar ju med upp i skyarna då, så det kapitel 1 här, det handlar om sån globalisering och varför gör vi det vi gör och väldigt lite sån svävande ting. Men så senare så blir det väldigt detaljerat. Så det som är målsättningen då, så att bygga en bro mellan förrättningsprocesserna, det som den gör på jobben då, och hjälpmedlen som de anställda brukar för att göra jobben, det vill säga IT-systemen. Så det hjälper ju inte bara att förstå de punkterna, men du måste kunna bruka datasystemen. Och nu är det inte Word och Excel, sant? Men nu är det ERP-systemen, datasystemen som brukas för att genomföra förrättningsprocesserna. För utan de så får du inte gjort något. Så det är helt otänkbart att en bedrift fungerar utan förrättningssystem. Så för några år sedan när vi började med de här tingene då, så tänkte jag okej, det är ett stort behov för att lära om förrättningsprocesser och förrättningssystem. En master för exempel från oljebranschen, Statoil och Hydro den gången, och många brukar ju sådana system. Staten, försvaret, alla brukar de stora systemen. Men vi hade ingen kurs i det. Så vi tog och sa okej, vi får prova att laga till något. Så då lejde vi en amerikansk professor, har inte med boka hennes, hvor det andra i bok som vi byggde för då, Mary Sumner. Så hon holdt någon kurs här för studenterna, och som jag också deltog på. Och så var jag på någon kurs bort i Finland då, och det de sa det var att vi, för vi hade egentligen satt upp två kurser. Vi hade ett kurs som hette förrättningsprocesser, så hade vi ett annat kurs som hette ERP-systemer, och liksom datasystemen, det var en ting, och så var processen en annan då. Men det som är i praxis när du kommer ut i en jobb, så är det inte så att vi sitter och studerar på förrättningsprocesserna och så på IT-systemen. Det är inte så det fungerar längre, det går inte an det. Och det går inte an att bara se på IT-systemen, det går inte an att bara se på det, vad du gör på jobben. För att när du jobbar så brukar du datasystemet hela tiden. Så det är utänkligt att det fungerar var för sig. Så det var väldigt bra när den här boken kom då, att det smorte ihop bägge delarna för ett sånt praktiskt perspektiv. Det är ju en sån, det är inte teoretisk kurs, det är praktisk kurs för hur en bedrift jobbar. Och det som också var bra då, istället för att skriva en jättetjock bok med gärna med några vanskliga processer och sånt, så har de bara tagit tre: salg, produktion och köp. Alla vill sälja något. För att sälja något så måste du producera något. Och då är produktionen lite vitt i vid förstand. Så hvis du är på högskolan här, så är vi ju i en servicebedrift som jag producerar föreläsningar för exempel. Jag kan inte säga att jag säljer dem eller på en måte säljer dem. Men om det är det här så får högskolan intäkter. Men produktion, producerar något, ja. Sant? Det produktion, det är håller föreläsningar här då, leverera tjänster. Så det kan vara det också. Och inte bara sån industriproduktion som vi kanske tänker på först. Gör kast, men det är det också självklart. Och så köp, så vi måste köpa in något. Högskolan måste köpa in lärarkrafter, de måste köpa in datamaskiner, de måste det är högskolan, och sån är det ju för de industribedrifter, så är ju de här de tre viktigaste processerna. Så alla bedrifter har de tre processerna. Absolut alla. Och var förrättningsprocess har ju många detaljer. Sant? Det är akkurat som det med å stå på rullebrett. Det går an å si med 5 punkt. Sett foten på og gjør det med øyeblikket du skal bortover på rullebrettet. Og så prøver bare å forklare at i det øyeblikket, og
Skal vi se nå. Husk å sette foten der, ikke for langt frem og ikke for langt tilbake. Akkurat i det går opp nå, så begynner de å rulle. Og hvis du skal forklare da, at nå, du må lene, hvis du får den veien, så må du lene deg andre veien. Men hvis du lener deg for mye, så må du drive og forklare alt det der. Det blir jo, kan forklare og forklare. Og likevel, i det øyeblikket du skal gå opp på rullebrettet, uansett hvor godt de har forklart. Så når du kommer opp på rullebrettet, da må du, da er det noe annet som skjer da. Da glemmer du gjerne det du har lært. Du må prøve å stå. Sånn at praksis er en annen enn teori. Så vi må også i tillegg til teorien se på detaljene, og det er i detaljene det ligger. Og da er det ingen annen vei utenom enn å gjøre det. Gjør akkurat sånn som du gjør i en bedrift. Sånn, så da går vi gjennom og ser, ok, prinsippene, skjønner vi, blir allmenngyldige. Og det er noe sett. En ting, selvfølgelig har du kjørt på et rullebrett på en enkel måte nedover her, så er det, skjønner du at ok, hvis du står ned en bratt bakke, det er mye vanskeligere, men det er litt av det samme. Det er ikke, og det går gjennom i alle mulige måter å gjøre ting, og i alle forretningsprosessene er på en måte bygd opp etter samme logikk da. Så hvis du har lært de tre grunnleggende, så gjør det at du raskt kan forstå andre forretningsprosesser. Så hvis du begynner å jobbe med human resources eller personaladministrasjon, så har du jo en prosess der også, går gjennom noen steg, uansett hva du gjør. Jobber du i bokhandelen, så vil du også forholde deg til forretningsprosesser, men du vil raskt skjønne logikken bak når du har først sett de tre standardprosessene. Så det kurset, det er liksom learning by doing, for det er klart du kan ikke lære en prosess ved å så med så tynn bok og så på så kort tid. Så vi bare gjennomfører en prosess, og så må dere selv på en måte reflektere litt over hva det egentlig som foregår. Så vi bare gjennomfører det, og så gjennom det så vil vi få en forståelse. Utføre det for en bedrift, sånn lekebedrift, som står inne i boka her, som lager rullebrett faktisk. Og så skal vi også gjøre det i et virkelig datasystem, hvor de lager sykler. Og så gjør vi alt to ganger, så vi får det inn med teskje. Så det er ikke noe vanskelig i hele tatt. Det alle kan gjøre det her, særlig i barneskolen. Sånn, så kunne alle gjøre det her. For først gjennomfører vi prosessene uten datasystem. Vi tenker oss en verden uten datasystem. Vi bruker en ark, ordre, må skrive inn på ordren og så videre. Sånn. Ok, så vi skjønner hva som foregår. Sånn og sånn og sånn, og du og alle skal gjøre sine ting og fylle ut det her. Og så bare gjør vi akkurat det samme med et IT-system. Og vi bruker SAP da, som er det mest brukte. Vi kunne gjerne tatt Microsoft sitt, eller hvem som, alle har akkurat samme menyene, eller ja, akkurat samme innholdet, men de ser jo ikke helt like ut. Men har du gjort det i ett system, så kan du godt bruke andre system. Og det er ikke vanskelig i hele tatt, for jeg gir helt detaljert beskrivelse av hvordan dere skal gjøre det. Så det, så verdien av det her, det er å tenke rundt det, og forstå logikken i det hele. Og kurset er jo laget for den som har liten eller ingen kunnskap om det her fra før. Som sagt, alle kommer gjennom lesende boka, på engelsk riktig nok. Det kan være litt slitsomt for noen kanskje, sånn at den er på engelsk. Men sånn som det blir i næringslivet, så er nesten alle steder er det på engelsk da. Altså skriftspråket. Ofte snakker de jo norsk, men bare chipsverft der borte, 50% av de ansatte minst er utlendinger. Og jeg jobbet før i Bergen, alt vi skrev måtte være på engelsk. De fleste, jeg vet ikke om alle, men de aller fleste bruker jo engelsk, for det er så mange engelsktalende. Så det å lære seg denne terminologien, hvis den ikke kan det, det er veldig nyttig. Og så er det jo sånn med alle lærebøker egentlig, at de har sin egen jargong. Så hvis dere begynner å lese kapittel 1 da, så begynner dere å lure på hva de ordene betyr, så lønner det seg å slå dem opp. Hvis du gjør det konstant gjennom hele kapittel 1, så er det nesten ingen nye ord lenger bak i boka da, for det er liksom samme teknologien om igjen og om igjen. Så hvis man er litt iherdig i begynnelsen, slå opp på alle nye ord, det gjelder stort sett i alle sånne engelske lærebøker, og gjerne spør, snakk med hverandre eller bruk oversettelser, så får du jobba i en begrepsforståelse. Men det er klart at i et kurs av det her da, så jo mer erfaring du har, og jo mer utdanning du har, jo større utbytte vil du få av kurset.
Så helst skulle vil jeg sagt, du kunne vært best å ha på master, eller for noen som har jobbet ganske lenge da, for da har du liksom vært utsatt for problemene. Du ser det, du på et sykehus, eller du på Brunvoll, eller på en eller annen bedrift som produserer noe, så ser du at det kunne vært gjort bedre. Det ting her, du ser at det mange ting du har lyst til å forbedre. Du ser at det mulig, men du kunne ha trengt litt sånn i verktøy for å komme i gang, og for å få foreslått, og for å få gjort de tingene. Og hvis du sitter med sånne problem, så er det jo klart det er deilig hvis du bare får et enkelt verktøy til å hjelpe deg. Men hvis du aldri har vært utsatt for sånne problemer, bare tar et kurs just for at du står på studieplan, så er det jo litt annerledes. Men uansett, så det er lett å gå gjennom det, og du kan få en god karakter, men jo større, du får større utbytte, jo mer erfaring du har, koster det. Og det knytter sammen teori og praksis fra mange fagområder. Og i kapittel 1 så nevnes da de tre viktigste forretningsprosessene, og da blir det veldig lange ord. Så det heter innkjøpsforretningsprosessen, og det er med hensikt, sånn at du ikke bare sier innkjøp, for det kan, så jeg vil ha innkjøpsforretningsprosessen. Og noen kaller det anskaffelsesprosessen, eller anskaffelsesforretningsprosessen. Det er ikke så viktig, det er viktig at vi har innkjøps- og forretningsprosessen, så har vi salgsforretningsprosessen, produksjonsforretningsprosessen. Og hva en begynner med er ikke så viktig, men av en eller annen grunn så de fleste lærebøker begynner med innkjøp og ikke med salg. Kanskje vært naturlig å begynne med salg, men kapittel 3 i boka da, det er innkjøpsforretningsprosessen. Så kommer kapittel 4, salg, kapittel 5, produksjon. Det er det som er pensum. Men la oss først tenke litt på hva er det her forretningsprosessen er for noe. La oss se, for det er ikke rett frem da. Hvis du spør noen hva en prosess er, så kommer det gjerne ulike svar. Jeg er veldig opptatt av da, at vi har en forståelse, vi som er her da, og tar kurset, at det er en forståelse av det. Så det er når vi nå begynner kurset, så er det viktig å ta et kurs i forretningsprosesser. Altså, hva er en forretningsprosess? Det er mange som har spurt meg, og da jeg begynner, hva er en forretningsprosess? Men det kommer gjerne sånne som har studert en stund, det kommer gjerne sånne standard ting da, så en prosess, det er en samling aktiviteter utført i en bestemt rekkefølge, og gjerne gir et produkt for en kunde, som noen har tatt andre kurs, med en forretningsprosess, og det her er min definisjon som jeg bruker her, står ikke akkurat i boka da, denne boka, men den er viktig, fordi at det er noe du gjør da, en samling aktiviteter utført i en bestemt rekkefølge. Det er greit. Det er ett punkt. Punkt 2 av to eller flere avdelinger. Så det er ikke noe som foregår inn en avdeling. Det er to eller flere. Og hvorfor gjør de det? Det er en hensikt for å produsere et produkt eller en tjeneste for en kunde, for noen. Kunden kan være intern eller ekstern, eller det er noe for noen. Så du har et klart definert mål. Starte et mål, veldig strukturert og ordentlig. Og det her står i mange lærebøker unntatt en ting, at det skal foregå i to eller flere avdelinger. For det skjønte jeg etter hvert når jeg begynte å jobbe litt med det her, så skjønte jeg at hvis du snakker med en konsulent da, som jobber i Bouvier eller i IBM, eller noen som jobber med forretningsprosesser, det er jo stort sett de sånne konsulentfirmaer, veldig mange av de da, som jobber med så forbedre forretningsprosesser, Merit Consulting her i byen, eller ja, mange som jobber med det. Som de sier forretningsprosesser, så skjønte jeg ikke, de mente noe annet enn det jeg mente. Jeg skjønte ikke helt hva de mente da, og det er egentlig det at de ser det på, det er ikke sånn at du kommer inn i en salgsavdeling og så gjør du noe, eller inn i produksjonsavdelingen og gjør noe. Nei, de ser på, går på flere avdelinger, de ser på sammenhengen, såkalt ende-til-ende-prosesser, altså fra noe startet til det helt ferdig. Og det er det denne boka omhandler da. Ikke bare noe du gjør, men det må henge sammen med noe. Så grunnleggeren, eller en som berømt, Carl Adam Smith, han sier gjerne om han begynte å snakke om forretningsprosesser, eller prosesser i det hele tatt i industrien da. Så han har en The Production of a Pin, en synål, så beskrev han det da i 1776,
Da var det ikke mye datasystem eller noe rundt omkring da, så da, men allikevel så ønsker jeg å strukturere arbeidet og jobbe systematisk og så videre da. Så her kan lese det her i lag da, The Production of a Pin, det på engelsk, fra 1776, og beskriver han det da. Så one man draws out the wire, another straightens it, a third cuts it, a fourth points it, a fifth grinds it at the top for receiving the head. To make the head requires two or three distinct operations. To put it on is a particular business. To whiten the pins is another. And the important business of making a pin is, in this manner, divided into about 18 distinct operations, which in some manufacturers are all performed by distinct hands, though in others the same man will sometimes perform two or three of them. Veldig nøye beskrivelse av hvordan du lager en sånn synål delt inn i steg, og det er egentlig akkurat det samme vi gjør i det kurset da, så det har ikke skjedd så mye siden 1776. Så i kapittel 1 så nevnes bare prosessene, og det som er selv i hvert fall tenkte jeg innkjøp, ja, det er litt viktig, men tross alt ikke det viktigste en bedrift gjør. Men plutselig, jeg så litt mer på det, står ikke i boka akkurat i tallene, men jeg har noen andre referanser, så vi kommer tilbake til kapittel 3 da, om innkjøp. Det er faktisk blitt aller viktigste i dagens verden. Det utgjør 70-90% av de totale kostnader til en bedrift. Så Apple for eksempel, de designer jo bare alt de produserer, datasystemene sine, til og med designerne kjøper de inn. Molde kommune, 70-80% av Molde kommune sine utgifter er innkjøp. Samme i Bergen, kommunen har offentlig sektor. Kommer du bort på skipsverftene her borte, så 90%, over 90% av det totale budsjettet deres går til innkjøp. Det er jo helt utrolig mye da, sant? Så hvis alt kostnadene dine i bedriften er så mye da, 100%, så er altså 90% her, det kjøper du inn fra andre, innkjøp. Tenk deg da, hvis du satt og var sjef for en bedrift, alle bedriftene stort sett er sånn som det, og så skal du forbedre bedriften, da kan du jo gå ned i produksjonen og prøve å få dem til å skru opp parter eller gjøre et eller annet da, eller du kan se på administrasjon og sånn. Det er klart at hvis du klarer bare å ta bittelitt forbedring på innkjøp, her er mine, får en kjempeeffekt. For det er innkjøp, det er der det gjøres. Og når jeg så det der, og nå har jeg skrevet bøker om det, når vi kommer til kapittel 3 skal jeg vise dere litteratur om det, men det er jo herre min, sier bare, og det er en fantastisk støtte for det IT-systemet nå, innkjøp, gjøre det på en god måte. Så det betyr enormt mye. Så vi begynner med innkjøp. Og det er faktisk mange som har tatt det kurset før, og to år siden var det 4 stykker som mens de gikk i kurset fikk de jobb som innkjøpere. Det er masse jobber som innkjøp, og det blir bare å øke. Og det er når vi tenker på innkjøp, ja, det er noe som foregår i innkjøpsavdelingen. Men vi skal jo se på forretningsprosessen, sant? Så vi husker fra definisjonen at det må foregå i minst to eller flere avdelinger. Så sånn som boka ser på det, så er ikke innkjøp noe som du sitter og gjør i innkjøpsavdelingen. Det er jo det også, men de berører her da til 3 avdelinger. Innkjøpsavdelingen, lageravdelingen og økonomiavdelingen berører det. Det skal vi gå gjennom i detalj da, senere. Og hva er det vi gjør i innkjøp? Ja, det er teorien, akkurat som salg, som vi så på seg. Det er veldig enkelt, 5 steg. Ok, fort gjort å se på de. Vi lager en forespørsel om innkjøp. Purchase requisition, på engelsk står det i boka. Svært skjema med 25 felt. Må fylle inn masse detaljer nedover. Og så, når du lager en forespørsel om innkjøp, så lager du og sender du ut en innkjøpsordre til noen. Så setter du deg ned og slapper av, og så går det en stund, så får du de varene som du har bestilt. Og så mottar du og fått varene og gjør et eller annet med de da, bruker de eller selger de videre eller et eller annet. Og så går det en liten stund til, kanskje, sånn som det står i boka i hvert fall, så mottar du faktura fra leverandøren, og så betaler du.
Så det var teorien i kapittel 3. Men det er akkurat som vi har vært inne på før, dette er hvert steg da, av masse detaljer. Så for eksempel, en ting som også slo meg da når jeg så på det her, at det som de egentlig holdt på med, det er å koble de her stegene da. Hvis du sitter på økonomikontoret, så skal du betale fakturaer. Er det noen som har gjort det? Betalt fakturaer? Ja. Bra, når du får fakturaen da, så skal du betale den. Og da, hva du gjør da når du skal betale den? Du må sjekke etter den da. Gjør du det, eller bare betale, eller? Hva er det? Hæ? Akkurat, så innkjøpsordren, hva du har mottatt, og så fakturaen som du fikk inn. Så tre ting, så three-way handshake, det står nevnt i boka. Three-way handshake, utrolig viktig. Ikke betal noe som du ikke har fått inn. Men hvordan skal du finne ut det da? Hvis du sitter på innkjøpskontoret, skal du finne ut, ok, er varen mottatt? Hva har du brukt for noe for å finne ut det? Altså det sto på skjermen, egentlig. Ja. Du spurte ingen, du visste det. Ja, sjekka i systemet hva som er bevist og hva som er tatt imot. Det har jo sett i noen bedrifter, for jeg hadde studenter ute og sånn, så ser det noen som, det er veldig varierende da, men får inn varer når de blir registrert i systemet. Det kan gjerne gå en uke da. For eksempel noen skipsverft gikk over en uke, for de som mottok varene bare skrev det på en lapptid eller på PC-en sin. Og så overførte de det til det datasystemet etter hvert. Og noen førte ikke alltid inn i systemet, da, så var jeg sikker på om de hadde varene, så greit å gå ut på lager og sjekke selv, for da ser du noe, og så videre. Da. Så det, og mange betaler uten egentlig å sjekke. Så hvis noen tar kurs med direkte i hva det er, regnskap eller revisjon, så mye av det går med avstemning av stemmer alle tingene som du har på, i systemet ditt. Altså det er litt av det som er bakteppet med denne prosessen da, for å få alt å henge sammen. Så trenger på en god måte, så trenger en et system. Så akkurat her var det å sjekke tre ting. Er det du har bestilt? Er det det du har mottatt? Og er det det som står på fakturaen? Three-way handshake. Og det er jo vanligvis i ulike avdelinger. Det her er innkjøpsavdelingen, det er på lagret, og det er på økonomiavdelingen. Så det er tre avdelinger involvert. Og vi modellerer det her da, men vi bruker noen svært enkle modeller vi. Skal vi kaste et blikk på modellen først, så vi bruker den. Den ser sånn ut. Og hva er modellen her? Jo, egentlig ingenting annet enn at vi har skrevet de fem punktene inni sånne bokser, og de ser ut som en pil. Ja vel, så som regel i kurset er det, hvis jeg kommer på eksamen, nå er det ingen som gidder å tegne boksen, de bare skriver det bortover og sånn, men jeg liker ikke så veldig godt, jeg liker gjerne sånne, det er pil, sånn, og det står noe inni, sant? Det her står create, purchase, requisition, det er et verb, det står ikke purchase, requisition, innkjøpsrekvisisjon, det står create, purchase, requisition, for at når du begynner å se på det her litt videregående da, så er det stor forskjell på det du gjør, aktiviteten, create purchase requisition og selve purchase requisition som er dataene. Så det er stor forskjell på handlingen, prosessen og dataene. Og modellere det her, det er selvfølgelig viktig. Så kommer du inn i en bedrift, skal du finne ut hva de holder på med, så må du skrive hva de holder på med her. Du må ikke skrive opp dataene deres inn i her. Du skal modellere prosessen. Men du, ja, jeg så i Jotun for eksempel, hadde noen som jobbet der og så på deres prosesser, og da hadde de blandet bortover da, noe var data, noe var prosesser, det gjør det veldig rotet og vanskelig å egentlig forholde seg til det. Så nå i denne boka så har vi veldig enkle ting da, som gjør at dere får det med dere. Skal vi se om vi kunne, hvis vi hadde tatt en teoretisk tilnærming til det her, sånn ordentlig teoretisk, kunne vi ha sett på noe som brukes veldig mye for å forstå alt det. For eksempel det her segment framework, skal vi se. Det står uendelig mye om det rundt omkring da, og her er Wikipedia. Jeg hadde begynt på det her, skal vi se. Var det første? Vi ser om jeg kommer til, vi skal ikke gå inn på noe av det her, men de har segment framework, de prøver å modellere bedriften. Hva er det som skjer i en bedrift?
Og de ser på det på veldig mange ulike måter. Vi har masse modeller. Sånn som det her. Vi kunne ha brukt et helt kurs på det. Og noen kunne kanskje tenkt seg, ok, vi setter oss ned nå, og så modellerer vi en bedrift. Så ser vi først på det, ja, fra hver enkelt ansatt sitt ståsted, fra IT-systemet sitt ståsted, fra kunden sitt ståsted, fra leverandøren sitt ståsted, og lager masse sånne her bokser, diagrammer, piler på kryss og tvers. Og det er jo hyggelig å kunne, da. Men i det øyeblikket du kommer inn i en bedrift og sier, hvor mye solgte du i forrige uke? Og hvem er den beste selgeren? Da skal vi se, begynner du å se på de boksene dine. Det hjelper ikke mye, sant? Da må du sette den foran datasystemet, klikk, klakk, klikk, klakk, klikk, slå opp. Du må vite hvor er du finner informasjon. De boksene er greie å ha, men det, når du jobber et sted, så må du kunne være operativ. Så det er det som er litt her, at vi går ikke inn for mye på denne boksologien nå. Alt sånn som det her, greiene her. Uff. Det er jo kjekt å ha, og du kan gjøre det her og sitte og bruke, du har masterstudier i det her. Men jeg synes ikke det er så fruktbart, rett og slett. Men det er mange som bruker modeller, selvfølgelig, og her har vi, skal vi se hva skjedde nå. Ja, hadde ikke lagt inn, eller skal vi se, mer om, kanskje hadde han her. Aris, for eksempel Statoil, fjor jeg ga kurset, så var det en som jobbet på Statoil, han demonstrerte, ja, her er sånn som vi jobber på Statoil, så han hadde alt jeg gjør, han var sjef for, hva var det for noe, hotellet på en plattform. Sånn at alt han gjorde, han skulle bestille varer, maten som skulle ha på plattformen, neste dag, så går han inn i SAP, datasystemet deres, og så bestiller han det. Og da ser han, ja, det blir containeren fylt, han blir alt det her som ser for tracking og sånn. Han har lagt inn bestillingen sin i datasystemet SAP, og så sender han det ut. Og så sa han, og så hver gang hvis vi skal gjøre en endring eller gjøre noe, så må vi inn og så må lage en ny modell. Ikke bare legge det inn i datasystemet i SAP, men vi må lage en ny modell. Og den bruker da det som sier modellen som Statoil bruker, på ARIS, Architecture of Integrated Information System. IDS skjer, så det er integrert med SAP, så hvis du tegner noen bokser bortover, så kan de få datasystemet til å utføre det boksen har sagt, så det er veldig bra. Det står, eller en link til det der da. Så det brukes i hverdagen, selv for en som driver med, har ikke noe teknisk forståelse i hele tatt, de bare bruker det for å forklare hva som skal skje på plattformen, og hvis de vil endre noe, så går han inn og tegner litt forskjellig på modellen da. Så modeller er veldig viktig. Det er noe som de avanserte bedrifter, eller de gode bedrifter som bruker den, for å ha det. Modeller er viktig, her er det. Og så viste jeg bare, her er et sånt kjempekompleks som skal finne ut alt, og her er et eksempel sånn som jeg bruker det hver dag i Statoil, ARIS. Men vi bruker altså svært, svært enkle modeller, men igjen, hvis du har sett de her modellene, så blir du litt vant til det, og så skjønner du, ok, hvis det står i et sånt pildiagram, så betyr det action, handling. Så det er det på, så noe mer enn det gjør ikke vi. Og inni der må det selvfølgelig stå handlinger, da. Så sånn, det var innkjøp. Og så går vi på salg. Og salgsforretningsprosessen, der er det også flere avdelinger. Når du selger noe, så er det sånn at selvfølgelig at du får inn en ordre, og du hvis du er på salg da, så får du inn en ordre, og så lager du en salgsordre, et internt dokument. Du lager den, og med en gang du har laget den, så vet de andre, ok, nå kan vi plukke og levere det her, og vi kan sende ut faktura og få penger for det. Så det er tre avdelinger som er involvert, sånn som vi ser på det. Hva gjør de? Så da er det ok, den litt 8 steg har de tatt med her da. Så du mottar en forespørsel fra en kunde nå, og tenk litt videre på salg, og så sender du et tilbud til kunden, sant? Og så mottar du den bestilling, da tenker du at du ikke sikkert du får tilslag da, men i denne boka så forenkler vi alt, det er aldri problem, du får alltid tilslag, kunden er alltid fornøyd. Så du mottar en bestilling, og du lager en salgsordre, og du plukker og pakker, og du sender varen, og du sender faktura, og du mottar betaling. Så vi ser det er veldig enkle 8 steg.
Ok, det var det. Det her var kapittel 4. Ja, det står i kapittel 1, men kapittel 4 omhandler det her i detalj. Så her er aktiviteten og teorien, men i praksis så må vi jo gjennomføre det her da. Og da er det mye mer detaljer. Og så er det siste som vi skal lære om, det er produksjonsprosessen. Og det er to avdelinger. Det er produksjonsavdelingen, og her tenker vi oss at vi skal produsere rullebrett. Så i boka er det et eksempel da. Så en fyr som har vært utrolig god på rullebrett, og så blir han jo eldre å slutte, og så begynner han å selge rullebrett da, for han kjenner så mange i bransjen og så videre. Så han begynner å selge rullebrett. Og etter hvert så begynner han å lage dem selv da. Og så står det i detalj hvordan han selger og kjøper ting for å få de rullebrettene i gang. Og på produksjon da, i dette tilfellet, eller sånn som vi ser på det, så er det to avdelinger. Det er noe internt som foregår. Det er produksjonsavdelinger og lager. Vi har ikke noen kunder, ingen leverandører involvert. Det er bare en sånn intern ting for å lage de rullebrettene. Så det er kapittel, nå står det tre der, men det er punkt tre, prosessen, men det er altså kapittel 5, boki. Aktiviteter. Så her er det, hvis du skal i en produksjonsbedrift, så sender du en forespørsel om produksjon, så lager du en produksjonsordre, så henter du delene fra delelagret, produserer du, skur sammen, rullebrettet, så legger du det på ferdigvarelagret. Det var det som om teorien om produksjonsprosessen. Så hvis vi ser noe på det her, så ser vi at alle de her, vi begynte med innkjøp, det hadde en innkjøpsordre, og så gikk vi på salg, det hadde en salgsordre, kom på produksjon, så produksjonsordre. Så det som er helt sentralt i alle forretningsprosesser stort sett, det er at du har en ordre et eller annet slag. Du kan få lyst til å kutte den ut, for det er tungvint. Noen må signere på den. Og så hvis jeg skal kjøpe inn her på høyskolen, for eksempel, kan ikke jeg bare ringe bort, skal jeg en ny Mac nå, og jeg ringer bare bort og bestiller henne? Nei, nei, nei. Jeg må fylle ut skjema, jeg må sende inn til noen, og det må godkjennes, og så videre, og så videre. Og sånn er det de fleste bedriftene, og du har en sånn prosess rundt, og det er det her det handler om, de ordrene. Til at noen er ansvarlig, noen signerer, og hvordan, og før at du skal komme dit, så får de gjerne inn masse forespørsler. Så her, hvis jeg skal kjøpe en PC, og kanskje mange andre på høyskolen ønsker å kjøpe en PC, så samles alle de forespørslene, så kan han på innkjøp da, sitte og, okay, det er 40 stykker som har lyst på en ny PC, og hvis jeg bestiller 40, ok, da får jeg så og så mye rabatt, men kanskje hvis jeg bestiller 50 får jeg enda mer rabatt, så kan han tenke, ja, det er helt sikkert noen i løpet av neste måned som skal, så det å ha oss dele opp for eksempel forespørselen fra det å lage ordren, det gjør alle. Sånn som vi sier det da, her behøver vi ikke gjøre det selvfølgelig, men det som er best practices og som er innført i alle datasystemene, det er at du deler opp alltid forespørsel fra ordre. Det gjelder produksjon, det gjelder innkjøp, salg, sikkert hvis du skal drive med andre ting også. Det står det ikke så mye om i boka her da, her går vi bare gjennom de tingene da, så du ser, ok, sånn gjør vi det i produksjon, sånn gjør vi det i salg, og sånn gjør vi det i innkjøp. Men når dere ser på det selv, så tenk over det litt, og ser, åja, det er jo ordrer alt der, og det ser egentlig, vi skal snakke om det på siste forelesning, jeg begynner å si det igjen, dette ser jo veldig likt ut, så du skjønner at det bygde opp på samme logikken, og hvis du da tar enda en ny prosess, human, altså ansetter noen for eksempel, eller gjør helt andre ting, i en helt annen setting, vi har noen eksempler fra høyskolen da også, så ser du at det bygde opp ofte på samme måte. Går vi over på det som står i boka om jobbsituasjon. Hva er det egentlig vi gjør da? Din fremtidige jobber, jeg skrev over her da. Kunnskapsarbeider. Uansett hva du finner på å gjøre da. Om du er frisør, eller logistikksjef, statsminister, foreleser. Uansett så ser jobben din sånn ut. Hvis du ser det utenifra. Så det skal jeg snakke litt om. Hvordan skal vi forholde oss til det her? Det står litt om det i boka da, om knowledge worker. Men jeg tror det passer egentlig å ta en pause nå. Så vi tar pausen nå, og så
så er vi tilbake her 5 over 10. Slutter jeg kanskje litt før da.